Så velkommen til nok en forelesning i IB 101, Web og media. Forrige gang så var det avlyst, så da satt dere og så på opptak. Og det var vel greit nok. Men jeg tenkte jeg skulle bare vise den siste sliden der. Nei, ja. At det punktet her er det fort gjort å hoppe over, det å lage sin egen innholdstype og opprette seks eller flere sånne av den typen. Grunnen til at dere skal gjøre det er at vi trenger det i neste opplegg. Det er den ene grunnen. Og den andre grunnen er at dere sannsynligvis trenger det for å lage nettstedet ditt. Ikke sant? Dere trenger egne innholdstyper. Men for noen av dere så er det fortsatt litt tidlig, og da må dere bare lage et eller annet. Men hvis dere vet hva dere skal lage, så er det greit å gjøre det. Så vi lager vår egen innholdstype, og så er det jo veldig artig å prøve å lage sin egen undermal. Men det er helt frivillig, og dere så jo at jeg klarte å klure ganske mye på opptaket fra i fjor. Og det hadde jeg sikkert gjort hvis jeg hadde gjort det nå også. Men hvis man på et eller annet tidspunkt skal ta steg og lage ordentlige nettsider for et idrettslag, så vil de komme med krav som man ikke klarer å gjøre uten å holde på sånn. Og hvis det er noen som tenker at WordPress, det er sikkert enklere, så er det ikke det. De har akkurat det samme oppsettet. Du får en mal, og hvis du skal lage din egen variant, så må du lage din undermal. Og for å ha sagt det en gang til, hvis du skal lage noe sånn som det her, så må du lage undermalen. Hvis du begynner å redigere i den opprinnelige malen, så mister du arbeidet ditt når det kommer en sikkerhetsoppdatering. Og det gjør det jevnt og trutt, både på WordPress og Drupal sine maler. Så det var det. Så i dag skal vi prate om noe veldig grunnleggende. Vi skal prate om databaser. Og databaser, det har vi et eget kurs i for de som har lyst til å drukne seg i det. Du kan ta enda flere kurs på universitet om det. Du kan lese masse på nett, og så videre. Vi skal bare skjønne hvordan det fungerer. For noe av det første vi gjorde i det kurset her var jo å få en database. Så hva er det? Så, vi ser om jeg har laget en, ja. Så en database, det er rett og slett en beholder. Jeg liker å si beholder, for da slipper dere å tenke på hvordan det er lagret. Som inneholder den informasjonen som dere legger inn på nettstedet. Men det er jo ikke sånn at det som ligger i den beholderen ligger og flyter helt fritt. Det ligger organisert. Og det er ingen database hvis ikke det er organisert på et eller annet vis. Og da pleier man å organisere det her i tabeller. Det er terminologien man har. Så man prøver på en måte å dele opp dataene sine i forskjellige fornuftige enheter. Så vi skal se på det etterpå. Så når vi har en sånn database, en beholder med data, så i forhold til nettstedet vårt så skal vi jo lage nytt innhold. Vi skal endre innhold, og vi skal slette innhold. Og så pleier jeg å glemme den siste, som er at vi må kunne lese innhold også. Og lese innholdet på nettsiden, det er jo det som de fleste gjør. Det er bare dere som er administratorer som driver og oppretter og sletter og endrer, ikke sant? Og de operasjonene gjenspeiles da i databasen. Så på engelsk så har vi et ord som heter CRUD, som er en forkortelse bare. Create, read, update, delete. Så det er en måte å huske det på. Det er de fire grunnleggende operasjonene som databasen må støtte. Altså opprette, lese, oppdatere eller endre, og delete. Og det som databasen gjør for oss, det er at den skjuler hvordan ting er lagret. Den skjuler hvordan vi sletter det. Den skjuler alle slags kontroller på oppdatering og sånne ting, og gjør det der enkelt for oss. Egentlig så gjør det jo enkelt for programmererne, for deres er enda lenger unna, for dere sitter jo i Drupal.
Og så er det Drupal som kjører PHP-kode som snakker med databasen igjen. Men prinsippet er i alle fall at du har en database der. Hvordan ser denne beholderen ut da? Hvor dataene ligger? Dere er vant til å jobbe med filer. Dere sitter i Word mye, skriver en fil, lagrer den på et filsystem hvor dere er vant til at det er en katalogstruktur. Sånn kan en database være også, at det er bare filer. Og det er noe som heter SQLite, som er light i den betydningen at det er bare én fil som inneholder alt sammen. Og så er den strukturert på en spesifikk måte. Men vanligvis så er den datastrukturen eller filstrukturen bak en database ganske komplisert, og vi skal ikke røre bort i den. Det er delt opp i masse forskjellige filer, det er binært, og det er stygt og ekkelt, fordi at det skal være effektivt. Så den beholderen, den bryr ikke vi oss om. Det som er litt viktig å huske, da, det er hvor er databasen? I deres tilfelle så ligger den på Home, som er sammen serveren hvor hjemmesiden ligger. Men veldig ofte så er det delt i to servere, at du har en databaseserver som står kanskje i samme rom, men det er en fysisk adskilt maskin, eller i hvert fall en virtuell maskin. Og så har du en egen maskin som er webserver. Og det er fordi at det er databasen som ofte jobber mest. Så da må databasen være en veldig bra maskin, mens webserveren kan være litt dårligere. Men det kan også være sammenslått, så det er det altså her på høyskolen. Så databaseserveren ligger på Home, og webserveren ligger på Home, som er den datamaskinen som vi kommer til når vi skriver home.himolde.no. Da snakker vi rett og slett med en datamaskin. Og den databaseserveren, da, som vi liker å si, hva er det? Det er et program. Rett og slett bare et program som står og går. Akkurat sånn som webserveren også bare er et program som står og går, og som svarer når noen spør. Og den måten å bygge det opp i komponenter som har spesifikke oppgaver, og hvor du bruker denne tankegangen at det er en klient som spør en server, det gjør at det er utrolig fleksibelt. Da kan du bytte ut databaseserveren når som helst, du kan gjøre den bedre, du kan bytte ut en annen databasemotor, og så videre, og så videre. Og de der tingene skal ikke vi i det kurset jeg snakker om i det hele tatt. Men vi skal vite at det finnes. Og det finnes masse forskjellige måter å lagre det på. IT-studenter vil lese at det finnes noe som heter NoSQL, som betyr at du har databaser hvor man ikke lenger bruker denne standardmåten å gjøre det på. Fordi at det er ikke effektivt nok. Så det er veldig mye som foregår der ute, men vi skal bare vite at det ligger en database, der er dataene våre, og så skal vi se litt hvordan de ligger. Så det må dere lære litt om. Det andre som jeg av og til liker å tenke på her, det er statiske data og dynamiske data. Når dere lager en nettside, så kunne man tenkt seg at dere lagde den en gang, og sånn var den resten av livet. Og det kan jeg fortelle at det er ikke tilfellet. Selv om dere tror at det er statisk, så er det ikke det. Men hvis det hadde vært statisk, så hadde vi ikke trengt en database. Da kunne vi bare lagd en HTML-fil og vært ferdig. Da hadde vi ikke trengt alt det her vanskelige som vi snakker om nå. Vi hadde ikke trengt Drupal heller. Vi hadde ikke trengt en database, vi hadde ikke trengt noe som helst. Vi hadde bare lagd siden og ferdig med det. Men tingene er ikke sånn, de er dynamiske. Vi lager masse nyheter, vi endrer struktur. Vi endrer informasjon om bedriften vår, og så videre, og så videre. Så det er helt åpenbart at det her endrer seg. Og når tingene endrer seg, så er det veldig praktisk å trekke informasjonen ut og putte det inn i database hvor det er lett å gjøre de her operasjonene. Ja, en siste ting da. Det som sånne databaser må passe på, det er selvfølgelig at det ikke blir konflikter. To personer sitter og redigerer. Begge to sender inn. Da må man passe på at de to oppdateringene ikke begge to blir gjort samtidig, for da blir det klurr. Det er den vanligste feilen. Den andre feilen som kan oppstå er hvis man oppretter ting samtidig. Da må man passe på at de ikke blir lagret på samme plass, eller med andre ord, de får ikke samme ID. Og det her er sånn som databasene passer på for oss. Hvis ikke, så er det faktisk ganske vanskelig.
For det er titt og ofte at ting skjer akkurat samtidig. Hva kaller vi en sånn database som vi jobber med? Det kaller vi en relasjonsdatabase. Det er den vanligste formen. Og spørrespråket, det språket du bruker for å operere mot databasen, det heter SQL. Det kommer kanskje på neste slide. Hvor Q-en står for query, L-en står for language, og S-en står for standardized. Standardized query language. Og det er rett og slett et språk, nok et språk altså, som programmerere må kunne, for å snakke med databasen. Vi i det kurset her, som dere skjønner, trenger ikke kunne, men vi skal vite verba, så vi har sett det en gang. Vi deler dataene våre opp i tabeller, og prøver å la hver tabell være uavhengig av den andre tabellen. Og da kan jeg allerede nå avsløre at du har en tabell for brukerne dine, du har en tabell for innholdet ditt, du har kanskje en tabell for bildene dine, du har kanskje en tabell for taggene dine, eller termene dine, eller hva du velger å kalle det. Du prøver altså å dele opp tingene så de er uavhengige. Og jeg skal etterpå vise dere at dette gir litt mening. Når du da har skilt tabellene fra hverandre, så må du knytte dem sammen igjen. Fordi at du vil jo gjerne vite hvem som har skrevet en artikkel. Og da må du bruke nøkler. Da kaller du det primærnøkler på fint da. Men det er rett og slett en nøkkel. Det er et nummer eller en ID som sier at det innholdet her er knyttet til den brukeren. Den taggen her har det navnet og de egenskapene. Så vi skal vise det her, så jeg pleier å få til akkurat den biten. Så der har vi språket, SQL. Der har vi verba. Og de verba, de er akkurat de samme operasjonene. Så select, det betyr å velge, som altså som regel er å lese, ikke sant? For å lese noe, så må du velge det ut av databasen. For å opprette noe, ja, da må du sette det inn i databasen. Da gjør du insert. For å oppdatere noe, så er det helt åpenbart update. Og for å slette noe, så er det delete. Og det er de grunnleggende operasjonene som du kan gjøre på en database, hvis du har det språket SQL. Og det er vanvittig mye brukt, overalt. Så for å fortelle hvilken tabell du skal operere på, så bruker du verbet eller ordet from, som sier altså, hvilken tabell skal jeg hente det fra? Select et eller annet from en tabell som kanskje heter users. Og så for å velge ut hva i den tabellen, så må du si hvem eller hva da. Og da bruker du where. Som er det. Så har vi har masse mer selvfølgelig, men det her er nok til at dere skjønner poenget. Select, name, from, users, where, ID er lik 1. Da velger du altså navnet på den brukeren som har ID 1. Og verre enn det der er det ikke. Så dere hadde klart å lære det, det er ikke det jeg sier, men vi skal ikke fokusere det på det i det kurset her. Ok, da tar pause og Drupal. Tabellene i Drupal, de er lagd for så vidt etter den vanlige prinsippet om at det skal være normalisert, at vi skal unngå duplisering av data. Men samtidig så er det også lagd sånn at det skal være lett å lage egne innholdstyper. Og derfor så er det i Drupal masse tabeller. Vi kan se på det etterpå. Det skal vi. Og det som jeg anbefaler er at dere tar dere en tur inn i deres egen database ved å bruke POP MyAdmin som jeg har installert. Og hva er nå det? Jo, det er rett og slett et grensesnitt for å se på denne databasen din. For å gå inn og se på innholdet i den. Så det skal jeg gjøre etterpå. Men først så skal jeg prøve å beskrive det her normaliseringsgreiene som jeg liker å snakke om. For å logge inn på den der, så bruker du det brukernavnet og passordet som dere fikk helt i begynnelsen av kurset, som er knyttet til databasen. Hvis dere har slettet den e-posten, det er jo noen som liker å rydde, for eksempel meg selv, så skal jeg vise dere hvor dere kan finne det brukernavnet og passordet allikevel. Neste uke så skal vi lære å bruke views.
Og det er det som gjør at vi ikke trenger å lære SQL i det kurset her. For Views, det er rett og slett en grafisk spørrebygger. Det er rett og slett et verktøy integrert i Drupal som lar deg lage spørringer sånn at du kan hente ut akkurat de dataene du vil. Og med det så blir det litt sånn som de som har oppe med Access, at du veldig lett kan hente ut en liten del av informasjonen i databasen din og vise det på andre måter. Lage lister eller nye forsider eller gudene vet. Og det her er utrolig kraftig. Altså Views er på en måte det som gjør at Drupal ikke burde vært gratis. Det burde ha kostet mange tusen kroner. Så det skal vi lære oss å bruke. Så det betyr at dere må klare å skjønne litt hvordan ting er strukturert, men dere skal ikke kunne SQL, dere skal ikke kunne de her verba. Det er et vanlig pek- og klikk-grensesnitt. Ja. Views er fantastisk. Greit, det var det jeg skulle si. Nå skal jeg vise noen eksempler. Hvis vi skulle tenkt oss at vi hadde en fil, eller et regneark for den saks skyld, hvor vi skulle lagre informasjonen om alt innholdet i nettstedet vårt, da ville vi kanskje begynt med å fortelle hvem som har skrevet det. Og så er det gjerne sånn at en forfatter av en artikkel, han har gjerne en e-postadresse, sånn som man kan kontakte han som har skrevet det. Og så vil vi gjerne markere når det er skrevet. 26. februar. Som regel så er det der et timestamp, ikke sant? Men akkurat nå så skriver jeg med ord, sånn så dere slipper å se et veldig langt tall som er antall sekunder siden 1970. Så det innholdet mitt er skrevet av meg. Jeg har en e-postadresse. Det er skrevet 26. februar 09.35. Da burde vi selvfølgelig hatt med tidssoner og alt mulig sånn, men det er også sånn som vi hopper elegant over. Det jeg har skrevet, jeg har en titel. Og som vanlig så er det test 1. Og så kommer selve teksten. Og hvis det er HTML, så må jeg ha med HTML-tagger og sånne ting. Hei! Dette er en test. Så nå ser du at den her rapper rundt. Og så kunne du tenkt deg at i tillegg så har vi kanskje tagget det her med noe. Og det er en test, og det er tull, for det er det definitivt. Og sånn, det der er en linje som beskriver en side på nettstedet mitt. Så kunne jeg skrevet et program som leste inn det der, og bare viste det. Det hadde vært en sånn, altså hadde jeg bedt en student om å lage noe uten en database, bare med en fil, så ville du gjort det sånn. Forestill deg at det her ligger i Excel, og det kunne man hentet ut enda finere. Så jeg skal bare lage en artikkel til. Jeg skal lage tre til, forresten. Hvor den ene er skrevet av Per, han heter Nordhaug han også da. Nå har jeg kommet til 36, så vi skal gjette at den der blir 37. Nei, begge to har skrevet samtidig. Per sin test 1. Test 2. Ja. Tulleball. Ok, så sånn kan vi holde på. Og det her funker faktisk. Det er ingenting gærent med det her. Det er ryddig. Dere ser at hver bit er inne i sitattegn eller hermetegn. Og det er ikke noe vanskelig å skrive program som leser det her inn. Men så kommer det tilfellet at etter et år så bytter jeg e-postadresse. Og etter et år så er det ikke tre saker som er skrevet, men det er 738. Hvordan fikser jeg det da? Jo, hvis jeg har laget et sånt webgrensesnitt på det her, så må jeg altså gå inn på 738 saker, rediger, endre e-postadresse, save. Rediger, endre e-postadresse, save, og så videre. Dere skjønner at
Jeg har lagt til den informasjonen der i alle sakene mine, og da må jeg oppdatere absolutt alle sakene mine. Så i stedet for å gjøre det på den måten der, så tenker vi at ok, informasjonen om brukeren, det trenger jeg egentlig bare lagre én gang. Altså navnet og kontaktinformasjon om brukeren, det lagrer jeg bare én gang. Så da gjør vi det. Så da tar vi ut han her. Så sier vi at det der er users. Og for moro skyld så sier vi at den tabellen her oppe, for å bruke normal Drupal-terminologi, så sier vi at det er nodes, men det kunne bare vært innhold for den saks skyld. Når jeg trekker han her ned her, så må jeg passe på å bevare oppe der hvem som har skrevet det. Så hvis jeg sier at det er den første brukeren, så må jeg også passe på å si der oppe at det der er skrevet av den første brukeren. Ser dere at det ett-tallet av brukerne, det knytter jeg også til noden der oppe. Så jeg fortsatt har koblinga, og det er da primærnøkkelen vår, som sier at det er fortsatt hans som har skrevet det der oppe, men jeg slipper å gjenta informasjonen. Og da kan jeg faktisk gå inn på den der også. Det der er jo han hans. Sånn. Bruker én har skrevet det. Han her, det blir vår andre bruker. Og for å huske på at han har skrevet det, så må vi skrive to der. Altså det er rett og slett en ID som kobler informasjonen med hvem som har skrevet det, sammen med innholdet. Hvis jeg gjør det sånn som det her, så kan jeg altså skrive en hel masse saker, men brukeren er skrevet bare én gang. Og når jeg da kommer ett år etterpå og skal endre e-postadressen min, så gjør jeg det én gang. Skjønner dere poenget? Dette er ikke dumt. Det er helt åpenbart at du må gjøre det sånn. Og sånn er det en relasjonsdatabase gjør det, hvis du gjør det riktig. Du kan misbruke en relasjonsdatabase, det går helt fint. Men det er... Så jeg skal bare ta bort det ekstra her, for jeg skal lage en tabell til. Men hele målet er å unngå å duplisere data. Så data som er selvstendig, det tar du ut i en egen tabell. Og informasjonen om en bruker er jo selvstendig. Og nå har vi kommet et stykke på vei. For tittelen her, den er jo, unnskyld, datoen står der. Tittelen der, den må jo være med. Innholdet må jo være med, for det er hele tiden forskjellig. Men de her termene da, tagginga. Hva hvis jeg bestemmer meg senere for at det som jeg kaller test, det vil jeg kalle tester. Og da har jeg akkurat samme problem med at jeg må gå inn 783 ganger. Så da må vi lage en tabell til. Terms, eller tags. Nei, vi kan kalle det tags da. Det er ikke så nøye. Den første taggen min, den heter bare test. Den andre heter tull. Og det jeg rett og slett ser, det er når jeg har brukt de. Og den tredje var tullball. Og da er det bare å gå opp igjen her oppe og bytte ut at taggen test, den har ID 1, tull hadde ID 2. Hvis jeg har test 1, tullball var 3, 1 og 2. Og hvis jeg nå har lyst til å endre taggen test til tester, så går jeg bare ned her nede og skriver tester. En gang, ikke 738. Så hele tiden. Trekke ut informasjon som blir gjentatt og som står fint i seg selv. Og i denne tags-tabellen her nede, så kunne du jo også hatt Drupal-stien til der du finner det, hvis det var Drupal, for eksempel. Du kunne hatt masse rart. Det man som regel gjør da, i en relasjonsdatabase, er at man gir headings eller beskrivelser på hva det her er. Så det der første er UID. Det neste er date. Skal vi gå litt bortover til vi kommer omtrent hit. Title. Hvis jeg klarer å skrive det. Skal vi kalle det body da, som er det Drupal pleier å si. Altså selve teksten. Og så helt til slutt så kommer tags.
Så går du ned her i users, og da er det ikke nødvendig. Jeg kunne jeg bare sagt ID. Altså navnet på kolonna trenger ikke være det samme mellom de to tabellene. Men ofte så gjør man jo det, for det er lett for oss mennesker å sammenligne. Å ja, det er UID der oppe, og det er altså user ID i begge plasser. Og det neste er name, og til slutt så kommer det mail. Og det samme her. Hvis vi skal være litt systematisk, så er det altså tag ID og name. Og det man gjør da i en relasjonsdatabase er at de her tre raden, eller oppdelingen her, det er tre forskjellige tabeller som heter det jeg har skrevet, og som vi kan spørre mot. Og så knytter man de sammen. Så for å slå det sammen så bruker man join, og det skal jeg ikke plage dere med, men det er rett og slett bare at du sier at linje 3 der, som altså er skrevet av bruker 1, den slår jeg sammen med linje 9. Da får jeg all informasjon som jeg hadde tidligere. Fordi at primærnøkkelen matcher. Linje 9 så er UID-en 1, og linje 3 så er UID-en 1. Ok, de har samme primærnøkkel. Vi slår de sammen, og da får jeg tilbake den informasjonen som jeg hadde opprinnelig. Ja. Sånn er det gjort. Og så finnes det masse regler. Det finnes normalisering av forskjellige nivå. 1, 2, 3 og 4. Og det skal ikke vi bry oss om i det hele tatt. Men man kan gjøre det her bedre og bedre. Og så kan du gjøre det for langt, sånn at det blir veldig tungvint å bruke. Så en sånn her NoSQL-database, den gjør det ikke sånn. Den har ikke tabeller, den har en stor, sånn som vi hadde opprinnelig. Ja, jeg skal stoppe, jeg har masse jeg har lyst til å si, men vi gir oss om akkurat det her. Så hvordan ser det, nei, vi trenger ikke lagre. Hvordan ser det her ut i Drupal? Jo, da skulle vi gå tilbake her og phpMyAdmin. Den lenka der, den fungerer bare på, ja, dere finner den i forelesninga. Den ligger der, bare klikker på lenka. Den virker bare på høyskolen, av sikkerhetsgrunner. Så det betyr at hvis dere sitter hjemme, så må dere bruke VPN eller remote desktop for å komme dere innenfor høyskolen sitt nettverk. Fordi at det verktøyet der, den går rett inn i databasen. Så hvis dere gjør noe, sletter noe eller oppdaterer noe i det verktøyet, så påvirker det Drupal. Hvis dere sletter en tabell for eksempel, så slutter Drupal å virke. Endrer dere teksten, så oppdateres teksten på hjemmesiden. Og nå husker ikke jeg hva som var brukernavn og passord. Da skal vi gjøre det her. Vi skal ta opp feilskilla. Vi skal ikke oppdatere akkurat nå. Og så går vi til den her. Ok, det jeg tenkte meg nå er at vi har glemt passordet vårt. Og vi har slettet den e-posten, så jeg skal hente database- og brukernavn-passordet. Og den ligger i, når du har kommet til Drupal-mappa din, så ligger den i Sites, Default, Settings, POP. Sites, Default, der ligger Settings, POP. Høyreklikk, View and Edit. Og så er det masse, masse kommentarer her. De linjene som begynner med de her stjernene, masse, masse, masse. Så det enkleste er å søke etter... skal vi se... 2015. Fordi jeg bare brukte, vet at det ikke er der fra før. Og her står det, ja. Ah, database, username og password, så sånn ut, ja. Greit. Da kan jeg gå tilbake her. Brukernavnet var studentnummeret mitt. Så for dere er det studentnummeret. Passord, login. Da ser det sånn ut. På en skjerm med litt mer oppløsning så går det mye bedre. Det er litt for dårlig på den skjermen her, så blir det veldig smalt. Den første databasen der, det er den som Drupal bruker. De neste her kan dere bare se bort ifra. De bruker vi ikke i kurset. Det er standardtabeller i databasen vår. Databasen vår heter forresten MySQL, som er den mest vanlige gratis åpen kildekode-databasen. Men det finnes andre. MariaDB, PostgreSQL, hvis man sier det på den måten.
Når du klikker på den tabellen, den databasen, så vises alle tabellene. Og her er det man må puste tungt, og så ser man at det er en uendelig lang rekke. Og det er rett og slett fordi at de har prøvd å ta alt de kan ut i hver sin tabell. Men det er ikke veldig vanskelig. La oss begynne med users. Og der ligger brukerne. Klikk. Da ser vi nedover her at jeg har tre brukere. Den første er den anonyme brukeren som alle sammen har. Den har ID 0. Så er den neste brukeren. Det er user 1. Og så står det navnet, og så er det en student her som har prøvd å registrere seg. Og han har blitt registrert i databasen, men ikke godkjent. Og så kan vi se her oppe at her står navnet. Og det er rett og slett beskrivelsen. Det er sånn som ikke behøver å være der. Navn på kolonna må stå der, og så står det en beskrivelse under. Og vi kan scrolle litt bortover. Så hvis du ser her oppe, så kommer navnet, så kommer passordet. Og da er det der selvfølgelig ikke passordet. Det er et salta og hersa passord. Så det er ikke sånn at dere må tro at hvis man har tilgang til databasen, så har man tilgang til passordet. Det er faktisk meget, meget, meget vanskelig å få tak i passordet fra den der hersen der. Så kommer e-postadressen, bla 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 bla, bortover her. Ja. Greit. Og det er brukertabellen. All informasjon om brukeren. Men det som ikke står der, det er rollen min. Og det har de trukket ut i en egen tabell. Og denne tabellen synes jeg er litt artig, for den bruker bare nøkler. Det står ikke noe tekst der. Så her har vi det eneste som står i den tabellen, det er altså UID og RID. Altså UserID og RoleID. Så bruker en, altså superadmin da, han har rolle 3. Men det står ikke navnet på den rollen. Det står ikke hvilke rettigheter den rollen har, eller noe som helst. For å finne ut det, så må du gå i en ny tabell. Og da ser du at den har du her oppe som heter role. Og da ser du at rolle 3, aha, det er administrator. Så rolle 2, det er en som er innlogget. Og rolle 1, det er en som er anonym. Og igjen, hvis du nå skal vite hvilke rettigheter har denne rollen, så må du gå på role permission. Så dere ser at det er delt opp veldig fint for å gjøre det enkelt å endre ting. Eller egentlig for å unngå duplisering og så videre. Det er ikke alltid det her gjør det lettere å endre sånn programmeringsmessig. Men det vi var ute etter, det var innhold. Så innhold i Drupal heter Node. Ok. Så her har vi en tabell bortover med 1, 2, 3, 4 rader. Som betyr at jeg har 4 noder på nettstedet mitt. Ok? Det er rett og slett det det betyr. Det første tallet, det er den unike ID-en på innholdet mitt. Og N står da for Node. Node ID, 1, 2, 3, og så er 4 borte, og så kommer 5. Hvorfor det? Er det noen som vet det? Ja, det er slettet, helt riktig. Så når du sletter ting, så blir ikke den ID-en brukt på nytt. Den forsvinner, og det er for å unngå konflikter, ikke sant? Den skal være borte, og du får ikke lov til å bruke den ID-en på nytt. Så alle de her ID-ene i Drupal, de løper hele tiden. Og det er derfor at du ofte vil se at ID-ene ikke følger den rekkefølgen du forventer. Det kan hoppe over mange ting. Og en del av ID-ene er også globale, det betyr at du kan ha en ID som brukes på en bruker, og så neste ID går på node, og så går neste ID på en term, så du vil se at ting av og til går fortere enn du forventer. Ikke akkurat på de her termene da. Så har du en VID, som rett og slett er versjoner, hvis du har lagd mange av de, det skal vi hoppe over. Så kommer type. Det er knyttet til content types, eller innholdstyper som dere har lagd. Akkurat nå så har jeg bare artikler. Så kommer språk, så kommer titel, så kommer hvem som har skrevet det. Alt sammen er skrevet av meg. Statusen, om den er publisert. Og så kommer det, husker dere at jeg sa at jeg orket ikke skrive datoen på
på det eksempelet mitt som et timestamp, og dere skjønner hvorfor. Det er ikke så lett å få det her riktig, men det er altså antall sekunder siden 1. januar 1970, som liksom er fødselen til en del datasystemer. Sånn har man valgt å gjøre det. Og så kommer det bla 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 masse bortover. Men de av dere som er litt kjappe ser at det er noe som mangler. Hva er det som mangler her? Vi har altså artikkeltypen, vi har språk, vi har titler, vi har hvem som har skrevet det, men hva er det som mangler? Ja, men det mangler innholdet, ja. Hva var det du sa, kanskje? Ja. Body. Og den er trukket ut. Alle feltene i Drupal ligger i sine egne tabeller. Så for å finne selve teksten, så må vi gå og lete etter felt. Og det heter field. Og da ser du at det er allerede nå, og nå har ikke jeg opprettet noe som helst, nå kjører jeg plain Drupal, og allerede nå så er det en del felter her. Body, comment, image og tag. Jo mer ting dere oppretter, jo flere blir det der. En tabell per felt. Så hvis jeg går inn på field data body, så ser vi at der ligger det fire kropper. Og det er fordi at jeg har fire saker, og hver sak har en kropp, eller en tekst da. Og da kan vi, hvis vi... Skal vi se? Der var den. Takk. Her borte så står det at her tilhører artikkel. Den er ikke slettet. Den har en spesiell ID og revisjons-ID, som løper hånd i hånd med ID-en på noden i utgangspunktet. Så står det noen gang at språket det er ikke satt. Og så kommer det vi er ute etter. Body value. Så her står det, hei, dette er en test, hallo. Og så er det en lenke, og så er det noe mer HTML. Og så står det her borte hva slags format det er. Som vi ikke har snakket så mye om. Ja, jeg skal slutte der. For jeg har lyst til å vise én ting som handler om utseende i dag også. For å liksom løsne opp litt. Nå har vi pratet bare sånne ting bak. En siste ting da. Her oppe, SQL, så kan du lage SQL-spørringer og få litt hjelp. Så her er det da en som er fylt inn av seg selv, basert på den tabellen du står i. Men du kan også bruke en annen variant, hvor de genererer spørringer for dere. Så det går jo an å leke litt med det her. Bare for å, hvis man er litt interessert, hvordan ser en SQL-spørresetning ut, og hvordan ser resultatet ut. Men det er ikke noe tvang i det hele tatt. Ja. Ja. Greit. Hvis man lager en SQL-spørring, blir den lagret som en egen tabell? Nei. Den forsvinner. Ja. Så den påvirker ingenting. Så, altså spørringer som ikke endrer eller sletter gjør ikke noe. Så, altså select er trygt, men velger du delete, skriver du delete from et eller annet, så sletter du jo. Ja. Men select er helt trygt, så det er det du bør leke deg med. Og det er også for så vidt trygt å gjøre en update, at du for eksempel endrer navnet på brukeren din eller sånne ting, bare for å... Du kan endre databasen, og så kan du gå i nettleseren og si at ja, det endret seg faktisk, bare for moros skyld. Men vær litt forsiktig med den der deleten, for da forsvinner ting. Og vi kjører jo selvfølgelig det her kurset uten backup, for at jeg orker ikke drive og sette opp backup for alle 60 studentene. Så sletter dere noe, så må vi ofte starte på nytt da. Det er krise, men det er litt dumt. Hvis dere vil ta backup selv, så er det en modul som heter Backup and Migrate, som lar dere ta en backup av databasen uten å kunne noe som helst. Og når vi først snakker om det, hvis du er inne i PHP MyAdmin, så er det en funksjonalitet hvor du kan klikke backup, eller export står det. Men da kan du eksportere databasen din. Så hvis du har tenkt til å gjøre noe spennende, da, for å si det på den måten, så kan du ta en kopi av databasen din. Og hvis du tar vare på den kopien, så er det veldig lett å gå tilbake. Men det jeg hadde lyst til å vise dere, det var altså bittelitt med utseende. Har vi har den her test 1. Ja, har dere sett den røde boksen her? Er det noen av dere som har fått den nå?
Nei, men når dere logger inn etter hvert, så vil dere få en sånn rød boks nå, som sier at det er sikkerhetsoppdateringer. Noen av dere har fått en e-post også om det, fordi at dere valgte det når dere installerte. Og da må dere faktisk oppdatere den modulen jeg snakker om. Så akkurat nå skal jeg hoppe over det, selv om det skal vi aldri gjøre. Vi skal oppdatere de modulene som de sier at har sikkerhetsoppdateringer. For av og til så er det faktisk vanvittig viktig. Så i høst nå så var det et hull som var sånn at hvem som helst kunne komme seg rett inn i Drupal og slette alt, eller opprette alt, eller altså bare gjøre. Fra hvor som helst i verden kunne de bare ha tilgang til nettstedet ditt via nettleseren, herpe hele greia. Det er jo ikke noe gøy. Eller de kunne lage seg en ny administratorbruker og sånne ting. Så den røde boksen, den er viktig. Ikke ignorer den, selv om jeg gjør det akkurat nå. Den her saken her, den har et bilde, og så kommer det noe tekst, og så kommer det noe tagger nederst. Av og til så synes vi at det er kult å ha bildet der, og teksten der ved siden av hverandre. Ikke bildet øverst og teksten nederst. Eller kanskje titel og bildet. De som ser opptaket ser jo ikke at jeg vifter med armene, men det får bare være. Vi har lyst til å endre på ting. Kan vi gjøre det i Drupal? Ja, vi må prøve da. Ok, vi går på structure, innholdstype, og det der er en artikkel. Administrer visning. Og dere ser den røde boksen, den er overalt. Så det er ikke så lett å unngå å se. Nei, vi kan ikke gjøre så mye. Vi kan bytte om rekkefølgen. Vi kan bytte bildet nederst. Men, og så kan jeg si at den der den kan være, den etiketten foran termene kan stå foran i stedet for over. Men jeg kan ikke stokke det om sånn som jeg har lyst til. Og det burde jo være enkelt. Men i utgangspunktet så er det ikke det. Jeg kan bare gjøre det her. Og hvis jeg går tilbake på forsida og ned til den her test 1 og ser på den nå, så ser vi at jo da, jeg fikk teksten først, og så fikk jeg taggene, og så fikk jeg bildet. Så ja, jeg kan gjøre litt. Jeg kan flytte ting rekkefølgen i vertikal retning. Vi kan bruke CSS til å få til ganske mye. For hvis du setter det som heter float, så kan du få denne effekten med at de er ved siden av hverandre. Men det er litt tungvint. Derfor så er det den enkleste modulen, den heter rett og slett display suit. Og det er rett og slett en pakke med funksjonalitet for å endre visning. Og den skal vi nå installere. Jeg må bare bruke drush, for nå har vi gått tom for tid. Den er test. Drush, download. Og den displays ut. Navnet på den er DS. Så nå skal jeg bare installere den med drush. Dere gjør det som vanlig via Drupal. Da har vi lastet den ned. Og når vi slår den på, så vil den si fra at den mangler en modul. Hvis ikke jeg allerede har installert den. I hvert fall når dere gjør det via grensen, så vil den spørre, sjekke om dere har C-tools. Og hvis dere ikke har C-tools, så må dere installere det nå. Men det er ikke noen problem. Dette kunne jeg selvfølgelig gjort før dere kom, så hadde vi sluppet å se på den svarte skjermen. Skal vi se. Etter at dere har installert C-tools, så må dere jo gå på administrasjonssida. Ja, etter at dere har installert C-tools og DisplaySuit, så må dere gå på administrasjonssida og slå på det riktige. Display suit. Og da ser lista sånn ut. Det er de modulene som kommer med display suit. Og det eneste dere trenger i utgangspunktet er den der nederste, UI-en, som står for user interface, som rett og slett er et grensesnitt for å jobbe med det her. De fire andre her kan dere slå på hvis dere vil.
men de gir spesiell funksjonalitet, som er kjempebra, altså DisplaySuite er fantastisk bra, men kanskje litt voldsomt å begynne med alt sammen. Så dere slår bare på den nederste, og når den blir slått på, så kommer den der øverste til å bli slått på. Ikke til å bli slått på, unnskyld. Den slår på andre ting du trenger, for eksempel C-tools. Det står her borte, C-tools eller Chaos Tools, den trengs, men den har jeg allerede aktivert, så derfor så. Men hvis det står missing hos dere der, så vil Drupal spørre om du slår den på, og så videre. Nok om det. La oss gå tilbake til struktur, innholdstyper, article, administrator, visning. Og hvis dere husker, så var det ikke noe her nede. Men nå kan du velge en layout. Så nå sier jeg at jeg har lyst til å... Så de her valgene her, som er hvordan ting skal vises, det kommer med DisplaySuite. I tillegg så er det sånn at det er mange utseendemaler som integrerer med DisplaySuite, sånn at de tilbyr deg forskjellige visninger. Så hvis dere bruker Bootstrap, for eksempel, så kommer det masse layouts som passer til Bootstrap. Så min favoritt her når jeg skal vise frem ting, det er den der two column stacked. Hvis dere ikke vet hva det er, så bare velger den, så får dere vite hvordan det ser ut. Sånn er en two column stacked. Du har mulighet til å ha en som går hele øverst, så har du to kolonner, og så har du noe nederst. Hvis du ikke trenger det der stackinga, så tar du bare two column. Da ser det sånn ut. Og så kan du drive og prøve. Du kan ha fire kolonner og bla bla bla. Men jeg skal holde meg til two column stacked. Greit. Det der kommer til å skje med dere også, og det er veldig irriterende, det er fordi at vi ikke har slått på rene URL-er. Da må vi bare gå tilbake til forsiden vår. Derfor så burde jeg, før jeg viser det her, alltid ha slått på rene URL-er. Det ligger en video om det for de av dere som har lyst til å gjøre det før dere begynner å leke med det her. Administrer visning, ja. Så det jeg gjorde det var at jeg lagret det valget mitt, two column stacked. Og hvis man ser her da, så har jeg fått fire nye områder. Topptekst, venstre, høyre og bunntekst. Så hvis jeg nå vil ha bildet mitt til høyre, så drar jeg den igjen til... Ja, det var bodyen, den ville ha til venstre. Bildet ville ha til... Unnskyld, vi tar tak inn og drar den til venstre. Klarte jeg det da? Bildet til høyre, kroppen til venstre. Og tagginga passer veldig bra i bunnteksten. Og hvis du ikke liker å dra, så kan du selvfølgelig gjøre det der også. Sånn. Toppteksten, der har jeg foreløpig ingenting, men jeg kunne jo ha den her submitted by øverst der, hvis jeg ville. Og så kan jeg dytte inn et brukerbilde. Bare at jeg har ikke lagt inn noen bilder av meg selv, men jeg kunne ha det der oppe. Hvis vi lagrer nå, og går tilbake til den her flotte artiklen med et bilde, så ser den annerledes ut. Når vi går inn på den. Ta-ta! Det ser jo ikke så veldig vakkert ut. Men vi har bildet til høyre, og vi har teksten til venstre. Ok. Det her ser stygt ut fordi at bildet mitt er for stort. De skal egentlig være like store. Kanskje du har lyst til å ha litt bakgrunnsfarge på den forskjellige boksen og sånn. Det gjør du med CSS. Men akkurat oppdelingen i kolonner, det er sånn som malen din må gjøre, men DisplaySuite fikser det for deg. Så her oppe så står det altså den toppteksten er den der, submitted by admin, og så har du venstre her, og høyre og sånn. Hvis du lurer på det her, så går det jo an å ta opp utviklerverktøyet, og så kan du klikke på den der, og så kan du faktisk da, hvis du scroller litt oppover, så ser du her at Group header, group left, group right, group footer. Det er altså HTML-koden som er lagd for å lage de her boksene og sånn for oss. Men det her er... DisplaySuite lar deg gjøre masse sånne ting, og det kan bli utrolig fint. Dette var et eksempel på 2 sekunder, og det ble ikke veldig vakkert. Hvis du går inn på en enkelt sak, nå har jeg ikke slått på det.
Det kan også være, hvis du slår på en av de her ekstra modulene til DisplaySuite, så kan du for hver enkelt node overstyre hvilken visning som vises. Så hvis du på forsiden har lyst til å ha 14 kolonner, mens på alle de andre har lyst til å ha 3, så kan du velge det. Men da må du slå på enda en til av DisplaySuite. Og nå er jeg langt over tida, så jeg skal selvfølgelig slutte, og takk for at dere orket å høre på. Så håper jeg dere velger å leke litt med DisplaySuite, for da kan dere få ting sånn som dere vil. Og det var faktisk en ting jeg glemte å vise, så da må jeg gjøre det likevel. Artikkel, visning. La dere merke til den lange lista her. Altså, all den informasjonen som er tilgjengelig i innholdstypen din, er tilgjengelig og kan flyttes rundt. Så du har les mer og forfatter og lenker og kommentarer, alt det kan du flytte rundt der du vil. Så hvis du vil ha kommentarene helt øverst, ja, så kan du ta det dit. Hvis du vil ha 3 kolonner og ha kommentarene i midtkolonnen, så kan du få til det med det her. Ja, og da lover jeg. Nå er jeg ferdig. Takk for i dag.